Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der vi løser enda en variant av en førsteårens lineær differensialligning. Ligningen vi skal se på ser ut som følger. 6x minus 2x y minus y derivert er lik 0. Og vi følger vanlig prosedyre, der det første vi gjør er å gjøre den om på generell form. Og det er egentlig bare å bytte litt over likhetstegnet, slik at vi ender opp med y derivert pluss 2xy er lik 6x. Det neste vi gjør da er å identifisere p av x, og det er jo da faktoren foran y. Og den ser vi da er 2x. Og så må vi integrere opp den. Så det ubestemte integralet av p av x dx, det er rett og slett, jeg kan skrive opp, integralet av 2x dx. Og gjør vi det, så får vi x i annen pluss integrasjonskonstanten c. Og da skal vi jo ta e og opphøye i x i annen, altså gange inn i alle ledd. Så da gjør vi det. Vi får y derivert ganget med e opphøyd i x i annen, pluss 2xy ganget med e opphøyd i x i annen. Og dette skal være lik 6x ganget med e opphøyd i x i annen. Og igjen så bruker vi produktregler for derivasjon baklengs, så kan skrive dette her som y ganget med e opphøyd i x i annen derivert. Og dette er jo da lik 6x ganget med e opphøyd i x i annen. Og for å løse dette her, så må vi da integrere høyre siden, og da kommer vi over i fase 3, om vi vil, hvor vi har y ganget med e opphøyd i x i annen, fordi hvis vi antideriverer denne parentesen her, så får vi jo det som er inne i parentesen. Dette er da lik integralet av 6x ganget med e opphøyd i x i annen dx. Dette integralet tar vi litt sånn for seg selv. For å løse det, så trenger vi en litt spesiell teknikk. Det er det vi kjenner som integrasjon med variabelskifte. Og det har vi sett på tidligere. Og regelen her er at hvis vi har integralet av en funksjon f av u ganget med u-derivert dx, så kan dette skrives som integralet av f av u du. Så det vi må gjøre her nå, da, det er å identifisere en kjerne. Og her er det naturlig å velge at u, det er lik eksponenten her oppe, altså x i annen. Og grunnen til det skal vi se etter hvert. Men det betyr da at f av u, det blir jo da bare e opphøyd i u. Så da har vi egentlig forenkla e opphøyd i x i annen til nå bare bli e opphøyd i u. Og det er kanskje litt lettere å jobbe med. Men vi må jo også derivere den her, og da gjorde vi det på en litt spesiell skrivemåte. Vi skrev du dx. Det betyr da at vi deriverer u med hensyn på x, og gjør vi det, så får vi 2x. Og så snur vi den slik at det står da dx er lik, og da blir det du delt på 2x. Det er jo her
variabelskiftet kommer inn, fordi at vi bytter ut dx med du, og da ser vi jo egentlig allerede her oppe at hvis vi bytter ut dx med du, så vil vi ha 2x i nevneren her, og 2x vil bli forkortet bort, da, er det som er teknikken her. Så la oss gjøre det, og utgangspunktet vårt er jo da integralet av 6x e opphøyd i x i annen dx. Det er det vi skal integrere. Så skal vi gjøre noen sånne smågrep. For det første så tar vi det 6-tallet, og så setter vi 3 på utsiden, sånn at vi sitter igjen med integralet av 2x her sånn, ganget med e opphøyd i u. Da kan vi bare bruke det vi har her oppe. Og så bytter vi ut dx med det vi har funnet ut at dx skal være lik, og det er da du delt på 2x, nettopp fordi vi da forkorter bort 2x her sånn. Da sitter vi igjen med et ganske enkelt integral her, for da blir dette bare 3. Og integrerer vi opp e opphøyd i u, med u som integrasjonsvariabel, så blir jo det bare e opphøyd i u. Og u er jo x i annen. Og så må vi huske på konstantleddet c her sånn. Igjen så skal jo egentlig 3-tallet ganges med c, men det blir da bare en ny konstant. Så dette her er jo da svaret av. Og da kan vi kan jo skrive opp det. Y ganget med e opphøyd i x i annen, det er da lik dette integralet her, og det har vi regnet ut nå. Det fant vi ut ble 3 ganget med e opphøyd i x i annen pluss c. Og i det siste skrittet her sånn vi gjør da, det er så bare dele med e opphøyd i x i annen i alle ledd, slik at vi får løsningen på differensialligningen, nemlig funksjonen y. Da blir det 3 pluss, og så deler vi e, altså c deles på e opphøyd i x i annen, og det er det samme som å skrive c ganget med e opphøyd i minus x i annen på denne måten her, og vi har løst differensialligningen.